Da skal vi se på forskjellige typer input til en transferfunksjon. Og Assessment Problem 1310 den tar for seg figuren i 13.9, altså den vi nettopp hadde i forrige filmsnutt. Og man skal da prøve med et unit step, og man skal prøve med et unit impulse. Og hvis vi husker fra tabell 12.1, så er impulsen, den konverteres til bare 1, og unit impulse, det betyr at den har størrelse 1. Hvis den hadde for eksempel hatt størrelse 4, så hadde det ikke vært unit impulse, da hadde det vært en vanlig impuls med styrke 4. Så det er altså unit impulse betyr at den har styrke 1. Og det samme med unit ramp, unit step, beklager, i oppgave A, da er det altså den her vi snakker om. Så de to skal vi ta for oss og se hvordan det blir. Jeg har tatt da den transferfunksjonen og tatt med den fra forrige oppgave, og så ser vi litt grann på hva det fører til. Og så skal vi først og fremst gange den med et step var i første omgang. Så her har jeg unit-steppet, 1 på S, og der har jeg den brøkstreken der, eller den brøken, det er transferfunksjonen min. Og jeg ganger de to sammen. Og så er det spørsmål, hvordan lar det seg best konverteres i invers Laplace-transform? Og jeg har lyst til å se litt på den funksjonen. Her er den som vi har i utgangspunktet. Men hvis den delbruker oppspaltes på kalkulatoren, så får vi dette her som svar. Hvis vi ser nøye etter, så 2 på S, det er greit. Den kan vi klare, den blir en step-funksjon med styrke 2. Den andre her, den skulle vi enten hatt på D-formatet eller D-formatet. En av de to her nede. Og det kan vi få til. Vi kan gjøre nevneren om til S pluss 1 i A-en og pluss 3 i A-en. Det er akkurat samme nevneren. Og hvis vi da tar telleren og gjør et lite triks med den, så vi får S pluss 1 der og minus 4 der. Nå tok jeg 2 på utsida av hele, hele den store brøkstreken der. Da blir det, det kan vi dele opp, 2, S pluss 1, og så S pluss 1 igjen og 3 igjen, minus 8 tredel, 3 over S pluss 1 i an, pluss 3 i an. Den første her, den passer med den funksjonen der. Den andre passer med den funksjonen her. Så når vi tar invers Laplace-transform av det, så får vi først en step, så får vi en sinusfunksjon, og så får vi en kosinusfunksjon, og de to sistnevnte legger seg altså opp på hverandre. Det er to bølger med lik frekvens som legger seg opp på hverandre, og da er det faktisk bedre å uttrykke det som en frekvens med en faseforskyving. For to bølger som legger seg opp på hverandre, det resulterer i en ny bølge. Så, jeg har i stedet for valgt å se på tabell 12.3, akkurat det samme. Her, akkurat samme funksjonen. Der er nevneren delt opp med komplekse røtter. Og der er dette delbrøkoppspalta til et nytt format. Så det er det formatet vi ønsker det på. Den her kjenner vi igjen. 2 over S, den var lik forrige gang. Det er den som resulterer i steppet vårt. Og så er de to andre her komplekskonjugert. Det ligner på rad nummer 3 i tabell 12.3. Jeg har for moro skyld vist hvordan det kan gjøres i MATLAB. Det ser skremmende ut, men legg merke til at det er egentlig bare 3 linjer med kode. Jeg må definere min ukjente variabel S. Jeg må skrive inn funksjonen min. Det er output-funksjonen det her, for her er det jo inputen ganger med transferfunksjonen. Og så skriver jeg PF, det er min nye funksjon. Den kunne like gjerne kalt den havregrøt, for den saks skyld. Det er partfrac, det er en funksjon i MATLAB. Ligning 1, det var den som jeg hadde skrevet. Hensyn på S.
Og så kan man skrive factor mode complex. Det betyr at du får et komplekst svar. Dette var ikke måte på. Den ga meg fryktelig mange decimaler. Det var vanskelig å lese kanskje. Men da går det an å skrive noe som heter pretty. Pretty, og så det svaret PF. Og da ser vi det som jeg får her. Det er akkurat det samme som jeg har her borte. Så da er vi tilbake igjen til den opprinnelige her. Dette var sidespranget inn i den andre presentasjonen. Det førte til dette. Og så skal vi se nå da. 2 over S, den første. Den, det resulterer i den her. Så den er grei. Så er det at vi skal ha et totall. Vi skal ha absoluttverdien av K. Totallet har vi der. Absoluttverdien av K. Dette her er min K. Absoluttverdien, det er den i A-en pluss den i A-en. Altså 1 i A-en og 4 tredel i A-en. Og så er det da var den dileder greie. E oppi minus alfa t. E oppi minus 1 t. Og minus 1, den finner jeg der. Og så er det kosinus til beta. Det er tretallet. Det er beta. Det er beta. Pluss fasevinkelen, som er fasevinkelen i det leddet her. 4 tredel delt på 1. Invers tangens til den. Legg merke til at jeg hadde satt et minustegn på utsida her. Den minustegnet på utsida der. Så svaret blir nå minus. Og så blir det alt det her. Alt det trekker sammen til 10 tredeler. E i minus 1t, den er allerede der. Kosinus til 3t, den er der allerede. Og tangens minus første t, det høye brøken der, det blir 53,13 grader. Men når vi, og dette hadde vært riktig i en eventuell prøve. Men når vi skal presentere det, så liker vi å ha et plusstegn her. Et plusstegn der. Og det plusstegnet, det fører til at vi må trekke fra 180 grader. Og da får vi minus 126,86 grader. Kunne like gjerne lagt til 180 grader. Men hvis vi tar et koordinatsystem, så liker vi å holde oss, hvis det er 0 grader her, 90 og 180 grader. Og i stedet for å skrive 270 her, så tenker jeg vi skriver minus 90 grader. Og til minus 180 grader. Så vi liker å forholde oss med vinklet herfra opp til pluss 180 og ned til minus 180 grader. Så den vinkelen min på 126,86 grader, den ligger vel her en plass i tredje kvadrant. Så jeg skriver minus 126 grader i stedet for pluss 230 et eller annet grader. Så det var løsningen på den A-oppgaven. B-oppgaven, nå var det litt spesielt at B-oppgaven ble enklere enn A-oppgaven. I B-oppgaven skulle vi gange med et impuls. En impuls, den har bare én. Dette blir min funksjon. Og tar de inn i akkurat samme tabellen, så er det 2. Gange absoluttverdien av telleren. Gange e oppe i minus 1t, og det ett-tallet, det finner jeg her. Gange 3, gange kosinus til 3t, og tretallet, det finner jeg der. Og så er det tangens i minus første til forholdet mellom de to. Den imaginære over den reelle. Og det ga dette til svar.